Da vi måtte dra fra Jaffa til Akko, opplevde vi ikke det som en tragedie. Det føltes som en helt vanlig reise, som når vi skulle feire høytiden i en annen by. Og dagene i Akko virket ikke så unormal. Kanskje siden jeg var så ung, hadde jeg til og med stor glede av å dra, fordi jeg slapp å gå på skolen. Uansett, natta da det store angrepet på Akko kom, ble bildet langt klarere. Det var, tror jeg, en fæl natt, som vekslet mellom mennenes harde taushet og kvinnenes høylytte bønner. De på min alder, du og jeg, var for ung til å forstå hva det hele egentlig handlet om. Men allikevel, den natten ble noen tråder i den historien klarere. Om morgenen, i det sionistene trakk seg tilbake, samtidig som de slengte voldelige trusler mot oss, sto det en stor lastebil foran døra til huset vårt. Lette ting, hovedsakelig teppa og annet man trenger for å lage et leie, ble hastig og hysterisk lempa på lasteplanet. Mens jeg sto og lente meg mot den gamle husveggen, så jeg mora di klatre inn i bilen, så tanta di, barna. Helt til slutt løftet faren din deg og søsknene dine opp og plasserte dere på toppen av bagasjen på lasteplanet. Så snappet han meg fra hjørnet der jeg sto, løftet meg høyt over hodet og puttet meg inn i det burlignende bagasjerommet over førerhuset, der broren min, Riyad, lydig og stille, allerede befant seg. Lastebilen kjørte av sted før jeg hadde rukket å finne meg til rette der inne. Akko forsvant, hustak for hustak i foldene til de bratte veiene som ledet til Ras el Nakoura i Libanon. Det var tåke, og kulden kryp inn i kroppen min. Riyad satt taus med ryggen støtta mot bagasjen, og bena krøka sammen på metallramma i bagasjerommet. Blikket var glassaktig og fjernt. Jeg satt også stille, med haka mellom knærne og armene tett rundt meg. Appelsinlundene, de passerte en etter en utenfor vinduet, mens lastebilen harka seg oppover de våte jordveiene. Og i det fjerne hørte vi lyden av skuddsalva, som avskjedssalutt. Ras el Nakoura var innhyllet i blå og dis, men kom langsomt, men sikkert til syne i horisonten. Plutselig stanset lastebilen. Kvinnene dukket fram mellom bagasjestablene, hoppet ned fra lasteplanet og gikk bort til en appelsinselger i veikanten. Da kvinnene var på vei tilbake til bilen, med favnen full av appelsiner, hørte vi at de jamret. Plutselig fremstod appelsiner som noe helt spesielt for meg. Hver en av disse store, runde fruktene var uvurderlig. Faren din stakk hodet inn fra førerhuset, tok en appelsin, stirret taust på den og begynte å gråte som et hjelpeløst barn. I Ras el Nakoura sto vår lastebil ved siden av mange andre lastebiler. Mennene i bilene leverte i tur og orden fra seg våpnene sine til politikonstabler som var på stedet. Så var det vår tur. Jeg så på haugen av pistoler og maskingevær slengt oppå et stort bord. Jeg så den lange rekka av lastebiler som ankom Libanon. Biler som hadde lagt de vindfulle veiene i appelsinlandet bak seg. Da gråt også jeg bittert. Mora di stirret fremdeles taust på appelsinen du holdt i hånda.
og hvert eneste apelsintre faren din hadde blitt tvunget til å gi fra seg til sionistene, gløda i øynene hans. Det var som om all trærn han noensinne hadde kjøpt, hvert eneste ett, ble projisert på ansiktet hans. Og i tårene som rant nedover kinnene, tårene han ikke greide å skjule for offiseren ved grensestasjonen, glitra løvverket.